Hei, hei. Da vi i gang igjen. Mandagsmorgen. Oi. Øvinga nummer tre har kommet ut. Har dere fått kikket litt på den? Den ganske lang. Jeg har nå lagt ut kapittel 3 som omhandler ressurs. Planlegging. Det eksempelet man trenger for å gjøre oppgave 1 i øvinga. Vi snart ferdig med kapittel 4, som det vi driver på med nå, aggregert planlegging, som for oppgave 2. Så målet mitt alltid at dere får disse kapitlene relativt god tid da, i forhold til øvinga da. Slik at dere har det materialet liggende. Da. Vi er like før vi ferdig med kapittel 4 om aggregert planlegging. Og vi har et gjennomgående eksempel, og sånt vil det typisk være. Vi har et gjennomgående eksempel som vi går gjennom. Og diskutere forskjellige varianter av det. Så sist gang så gikk vi gjennom Glamox, to produktfamilier. Hvor målsetningen er å vurdere lager kontra overtidsbetaling. Og det gikk over 2,5 år. Og vi hadde en etterspørsel for estimert for begge halvårene. Det ene produktet var ledd A, og det andre produktet var ledd B, og det er da familia. Første halvår. Og andre halvår. Når jeg har gått gjennom den modellen her en del ganger, så skal ikke gå gjennom den modellen sånn som vi har brukt og gjort, for jeg har allerede gått gjennom den der 2 ganger. Det vi vet er at det fantes en sprekk i andre halvår. Og i øving 3 nå, andre oppgaver, så får dere også den type spørsmål hvor dere skal vurdere utgangspunktet i forhold til kapasitet kontra det etterspørsel. Så en av deloppgavene i øving 3 omhandler nettopp det samme prinsippet. Sjekk på forhånd om vi har problemer eller ikke. For hvis vi har problemer, ja, da er det jo hensiktsmessig å ha med ekstra kapasitetsføringer. Har vi det som kalles for overkapasitet, altså at vi har mye mer kapasitet enn det etterspørres, så kan vi i prinsippet fjerne disse kapasitetsføringene som vi har hatt. Vi hadde en første utvidelse, som vi snakket om, utvidelse 1, i forrige time. Hvor
hvor vi godtok å ta imot bestilling. Og det er jo da en ny måte å håndtere problematikken på, sant? For vi har hatt to måter hittil. Bruke lager og bruke overtid. Nå så tillater vi enda et virkemiddel, nemlig det å tillate bestilling. Det i prinsippet man sier er da at man kan gå tom på lager, men fremdeles si til kunden da at dere skal få varen. Det faktum at man ikke får gitt varen til kunden når kunden ber om det, har en ekstra kostnad med seg. Så vi definerte to nye variabler, og da skal vi alltid gjøre når vi skal utvide problemet. Skal vi kun endre de tingene som er berørt av utvidelsen. Skal vi slippe å gjenta seg selv. Første halvår, B står for backorder, eller bestilling. Og produkt A. För produkt A. Detta var variablen våre. B, för produkt B, beställning. Av och till så kan det hända att de tar den där indexen där då som säger bara att det är beställning uppe här. För att säga att det är inte en ren index, det är bara en del av definitionen av variabeln. Og vi har en kostnad. På tolv på den. Og 18 på den. Og vi definerte da også nye datastørrelser, og det er jo da åpenbart de der, pluss de initielle situasjonene og sluttsituasjonen. Null, BA, er lik null, og i null, BB er lik 0. Og så definerte jeg de nye data og variabler. Vi kalte vel den der for CB, jo ikke? Kostnaden. Er lik 12. Og CBB. Er lik 18. Si fra hvis jeg avviker litt fra forrige timer. Da. Vi fortsetter herfra. Skal vi da inkludere den der i modellen, så har vi da målfunksjonen. Blir jo da annerledes. For vi får enda et kostledd som vi skal vurdere opp mot de to andre, sant? Så først så har vi lagerkostnadene, det var jo de vi hadde fra før. Det var C, var det ikke? A gange I 1A pluss CB ganger I 1B. Så det er da lagerkostnadene.
pluss. Overtidskostnaden, den den samme for begge periodene. Det var CO, var det ikke det? CO, sånn var det. CO1A pluss CO ganger O. For første halvår. Og for andre halvår. Nå får vi da to ekstra mulige kostnader, nemlig backorders fra mellom første og andre halvår, ikke sant? Vi antok at inngående backorders er null, men hadde det vært noe tall her, så er ikke det noe problem, for den kosten ble betalt i forrige periode. Så det vi får i tillegg da, er kost for backorders for produkt A, ganges da med den i 1BA pluss CBB ganger i 1BB. Når jeg skriver dette her i kompendiet nå, dette eksempelet her, så kommer jeg til å ta den B-en der opp der. Det er fordi at jeg liker ikke at den B-en er der egentlig, men nå har jeg først gjort det, så må jeg bare leve med det. Det viktig, når man navngir variablene sine, så er det eneste du må sørge for å gjøre, man kan gi de symbolene man vil, men det man må sørge for er å være konsekvent. Da. Så kan man navngi disse tingene akkurat som man vil. Da. Ja, sikkerhetslagret har jeg hoppet over da. Altså, sikkerhetslagret er med i modellen nå, men det kommer ja, det kommer jo opp nå da som følge av det ligger i lagerbalansen. Så sikkerhetslagret er uttrykt kun i lagerbalanseligningen. Så jeg hoppet over den biten av bare fordi at jeg gikk gjennom det siste gang og går ikke gjennom det en til. Men det kommer jo opp her da, nå. For nå har vi fått et nytt, en ny kilde i lagerligningen, sant? I lagerbalansen. Så det må vi ta høyde for. Så vi husker at det blir en føring her da. Så husker vi det at den fundamentale balanseligningen, den må vi alltid ha i orden. Hvis ikke vi har den i orden, da blir det vanvittig mye rot. Og da husker vi det at det er inngående lager, eller inngående, ja, lager, pluss det jeg kaller for lager inn, minus lager ut, eller ikke utgående lager. Den er verdt å nevne atter en gang. Og vi husker det at vi hadde jo også et ja, vi hadde jo også et case previous. Ja, vi hadde et sikkerhetskrav om sikkerhetslager på 50 lysarmaturer.
Og det kunne vi for eksempel modellere som om vi har fem ekstra lagerenheter, 50 ekstra lagerenheter til enhver tid. Vi skal ikke ta alle ligningene, vi skal bare ta ei, slik at vi ser hvordan den blir. Så for første periode så har vi inngående lager. Ja, for produkt, produkt A i første halvår. Ok, så det finnes tre til som man må skrive på samme måten. Så vi har inngående lager i 0A. Men så har vi en backorder, ikke sant? En inngående backorder. Altså et visst antall bestillinger i starten av perioden. Men er det i form av positiv eller negativ forstand? Er det et positivt lager, eller er det et negativt lager? Altså, vi har bestilt noe. Hvordan modellerer vi det i form av en lagerstørrelse? Jo, vi sier at vi har, i prinsippet så har vi noe, vi har negativt på lager. Sant? Hvis vi har 10 minus lysarmaturer på lager, så betyr det altså at vi har 10 bestillinger inne. Men den i-en her da, den er jo positiv. Så dette tallet her sier hvor mange bestillinger vi har. Så vi må trekke ifra på det initielle lagret. Så vi må trekke ifra i 0 bestilling av produkt A. Så antall bestillinger vi har allerede inne når vi starter året, ja, det er jo 0 her da, men den størrelsen er der som et negativt tall. Så hadde vi hatt 10, hadde det tallet der vært 10 nå, så hadde det vært minus 10 der. Sånn, det var da inngående lager, så ble det lagret vi produserer. Det er jo da fremdeles produksjonsmengden vår i første periode. Minus det vi skal levere ut, men det er etterspørsel. Så den skjer det ingen endring med, så det blir da det. En av. Så var det jo det der noe sikkerhetslagret da. Det kunne vi ta på her som en ekstra etterspørsel. Så vi kan tenke oss at vi antar at etterspørselen er 50 mer enn det vi faktisk har. Så vi kan skrive sikkerhetslagret som, jeg tror de kalte det SS, sier vi ikke? Sikkerhetslagret. SA. Ja, A, ja, selvfølgelig. For produkt A, riktig. De er dog lik, men ja, bra. Det skal da være lik utgående lager. Ja, utgående lager, det er jo da for slutten av perioden, og det der i 1A. Men så har vi fått eventuelt et visst antall nye bestillinger, sant? Og den variabelen vi definerer her, det er antall nye bestillinger vi har ved slutten av perioden. Og da har vi allerede tatt høyde for at vi har noen i starten. Og de kommer igjen i form av at vi må trekke dem ifra, sant? For det er et negativt lager.
Så her ser dere hvor viktig det å ha balanseligningen i orden og ha tolkninger for hvert ledd. Har man tolkninger for hvert ledd i orden, så blir det ok å gå gjennom balanseligningen. Men hvis man ikke har den tolkningen der, så blir det her relativt gresk å lese da. Dette var for første halvår. For andre halvår så er det jo dette er jo da lagertilstanden vi har da. Så det da inn. Og da må vi bare ta med også antall backorders vi har. Det vi produserer, ja, minus det vi leverer ut. Minus sikkerhetslagret. Er lik. Ja, nå skal vi da ta ut sluttlagret som vi har i 2A. Og så skal vi trekke fra antall bestillinger vi tillater å ha ved slutten av perioden. Det er null. Men likevel, vi skal trekke dem ifra. Nå skal vi si 2B. Ja. Ok. Da har vi tatt høyde for... Da har vi gjennomført alle de endringene. Ja. Akkurat samme for produkt B. Dette var for produkt A, og det er to til for produkt B. De hopper vi over. Da er vi klar til å... Synes du ikke det var vanskelig? Var det komplisert? Ja, spørsmål. Hvorfor bruker du forskjellige tall i forhold til formål, kan du si? Tall? Ja, altså den minus i 1 ved A, den hadde du ikke forrige gang. Hadde ikke med den? Nei. Da har jeg glemt den. Den skal være med der. Ja, for siste gang så sa du at vi kunne pluss på 1 SA. Åja, ja den ja. Åja, ok. Ja, den kan du enten ha der. Men du kan like godt legge den til der også. Hvis du ser nå, så hvis vi tar og legger den over hit nå, så ser du at det blir pluss 1 SA, ser du det? Ja, det skjønner jeg. Men også den minus i 0 BA, den har du aldri ikke med forrige gang. Så det blir litt forvirret. Ja, det, årsaken er at jeg hadde litt travelt da. Årsaken er at jeg hopper over nå, er at den var 0 da. Sånn, så da forsvinner han. Så han er ikke eksisterende. Men hvis de hadde sagt at den var 10 nå, da må vi ha den med, da. Mm. Så i så fall så er den her mer korrekt enn den forrige. Dog den forrige var også korrekt, bortsett fra at det var rask i svingen. Da. Hadde det litt tidstrøbbel. Men bra at du nevner det. Da skal vi gå over til siste utvidelse. Bare som sagt at dette caset her er relativt vanskelig. Øvingen går nok ikke så langt som vi gjør her da. Dog, den har sine punkter der nå. Så... Hittil så har vi ikke sagt noe om ansatte, ikke sant? Det betyr med andre ord at vi antar at den ansattstaben er gitt. Så en ansatt gir 1000 regulære timer. Okay. I sett 1000, dog vel viten at det er ikke 1000 i virkeligheten, altså det er snakk om et årsverk, da blir det et halvt årsverk da. Jeg bruker bare 1000 for å få rundetall. Det var egentlig 975 eller noe sånt, ikke? 975. Et årsverk er...
eller noe i den duren her. Så, initielt, hvor mange ansatte har vi? Jo, vi har, husker dere hvor stor kapasitet vi hadde? Det var gitt som oss som et tall, første halvår. Initielt, første halvår. Ok? Jo, det var, husker dere at det var 4000 timer? Det betyr altså initielt så har vi 4 ansatte. Jeg kunne i oppgaven sagt at vi hadde 4 ansatte, og så kunne jeg sagt at vi hadde 1000 regulære timer per ansatt i halvåret, og så skulle dere da regne ut dette tallet for meg. 4000. Sånn gjør vi det for eksempel i øvinga da. Så vi antar at vi har 4 ansatte, og det, så husker dere at i andre periode så har de sagt at det var 6000, sant? For de visste det at vi hadde en sprekk her på grunn av en større ordre. Så da har de allerede sagt at vi skal ha 6 ansatte, ikke sant? Andre halvår. Seks tusen timer. Så det som i prinsippet sier da, er at vi ansetter 2 stykk i andre halvår, sant? For å kunne ta høyde for den toppen der. Vel, nå har de sett på og kommet med så mange kostnadsvirkemidler, ikke sant? Mange måter å løse dette problemet her på. Så de spør seg selv, er det hensiktsmessig å ansette noen? Skal vi egentlig ha 4 ansatte? Kanskje, nei, 6 ansatte i andre perioder. Kanskje vi skal ha 8, kanskje vi skal ha 7, kanskje vi skal ha 5, sant? Kanskje vi fortsatt skal bare ha 4, og så skal vi kjøre mye overtid i stedet for. Og kanskje kjøre litt back orders, ikke sant? Så de begynner å spørre seg selv om det der noe tallet 6000 er et godt tall eller ikke. Og dermed så bestemmer de seg for å legge inn muligheten for å enten ansette eller å permittere. Nå er det neppe aktuelt å permittere, men hvem vet, sant? Hvis det av en eller annen grunn skulle vise seg å være billigere å drive overtid. Så da må vi begynne å se på kostnadselementene som det har med det å ansette, det å permittere, men det da blir det også viktig å ta med kostnaden for regulære timer. Husker dere det at vi har jo ikke hatt med den hittil. Hvor mye koster det å ha en time, en mann i ansatt? Og det er fordi at den kosten har vært konstant. Det har vært en kostnad vi ikke har kunnet gjort noe med. Og når vi ikke kan gjøre noe med den kostnaden, så er det ikke poeng å ha den i analysen heller. Den er gitt. Men hvis vi endrer staben nå fra 4 til 3 ansatte, eller fra 4 til 6 ansatte, så er det viktig å ha med regulære timer. For da øker vi antall regulære timer, og det blir en variabel, sant? Slik at den regulære kostnaden blir en viktig faktor. Så vi skal da utvide modellen slik at vi kan inkludere policy om å ansette eller å permittere. Så vi begynner med data, som alltid. Så vi har en regulær kost, CR da. 15 var det.
Og det er da kostnad per regulær time. I den kosten der så har vi tatt med selve ansettelseskosten, altså den kosten det tar for å skaffe inn den personen som vi skal ansette. I tillegg til selve timesbetalingen han har. Så det har vi da jevnet ut over antall timer han kommer til å jobbe. Ikke sant? Så hvis vi sier at ja, det koster oss 20 000 og bare rett og slett ansetter den mannen, for vi må finne han, sant? Så tar du da 20 000 del på 1000, da. Så videre. Sprer du utover. Så vi ser på kostnaden per time, og det er hensiktsmessig, fordi alle de andre kostnadene går også per time. Det er på en måte timen som er hovedressursen her. Så har vi da en ansettelseskost. Fire. Som er da kostnad per time for ansettelse. Dette er total ansettelseskostnaden, dette. Ok. Ansettelseskosten. Ok, men da er den ikke, ikke med ansettelseskostnaden. Så det er ikke produkt A, da, men det står for ansettelse. C. F for firing, eller P da, for permittering, så er vi litt mer snillere. Per time, ja. Den er da på, så det er litt dyrere å permittere enn å ansette. Typisk så er det sånne ekstra pakker da, som skal være med. Så vi går over til målfunksjonen. Nei, variablene selvfølgelig. Nye variabler. Ok, så hva slags nye beslutninger er det vi kan ta nå? Som vi har åpnet for.
Jo, vi skal da bestemme rett og slett hvor mange ekstra regulære timer vi trenger. Og eventuelt hvor mange vi fjerner, sant? Eventuelt hvor mange vi fjerner. Går det an å gjøre det sånn da, at man sier at av 1000 så skal jeg ha 500? Altså, er det sånn at når vi ansetter, så er det automatisk, bruker vi automatisk 1000 timer, eller kan vi si at vi vil ansette det for bare et kvartal da? Ja. Det er hensiktsmessig å gjøre her, for at da får vi en litt mer, et bredere spekter av antall ansatte, sant? Man kan ansette den for et halvår, rett og slett et visst antall timer er det vi er ute etter. Vi er ute etter hvor mange timer ekstra vi trenger. Og da snakker vi om regulære timer. Og H da, for hire, i periode 1, og periode 2, så er det da antall regulære timer ansatt. Så hvis H1 er for eksempel 1300, så betyr det at vi har ansatt 1300 nye timer. Den motsatte er da F1, F2, eller antall permittert. Så det er de to ekstra nye type beslutningene vi kan ta, nemlig hvor mye vi skal ansette, eventuelt hvor mye vi skal permittere. Når vi beskriver den modellen her nå, så gjør vi det på en litt finurlig måte. Vi ser på antall timer vi faktisk ansetter. Og det er fordi at da får vi en mer kontinuerlig modell, altså en variable som kan spenne over mer verdier, ikke sant? Har vi sagt bare at vi sier en ansatt, to ansatt, tre ansatt, fire ansatt, altså helt antall ansatte, så blir modellen betraktelig vanskeligere. Så det er rett og slett et triks for å få modellen til å bli litt lettere. Men vi taper ingenting på det, for vi vet det at vi kan finjustere den ansettelsesperioden. Dette er jo typisk i verftsindustrien, hvor i høytidskonjunkturer så har de gjerne en sånn pool med folk, gjerne også fra utlandet, som de henter inn for en viss periode. Som de da øker staben med. Målfunksjon. Vel, nå blir den enda lengre. Så
lagerkosten pluss overtidskostnaden. Plus C0C2B, det var overtidskostnaden, plus stockout, altså bestillingskostnaden, det var CB, gange I, 1, ja det var for produkt A da, så var I en BA, ikke O, men A, plus C, B, B gange I, 1, B, B. Så da har vi tre typer kostnader her. Vi har lagerkostnaden, vi har overtidskostnaden, vi har bestillingskostnaden, og nå får vi også tar vi også med de nye kostnadene. Den første for produktene. For selve produksjonen, sant, av regulære timer. Ja. Har vi har kanskje glemt en ting. Sant, for nå har vi et visst antall regulære timer. Enig? Dette et godt eksempel på hvordan man faktisk modellerer, da. Vi tar dataene, vi tar variablene, vi begynner å prøve å beskrive målfunksjonen, sant? Og så skal jeg da beskrive kosten for regulære timer, ikke sant? Altså hvor mange regulære timer kommer vi til å ha? Det er avhengig av antall ansatte. Som nå varierer, ikke sant? Problemet at jeg har ikke det tallet, jeg har ikke det antallet. Så jeg har glemt en variabel. Det er en størrelse som vi bestemmer. Vi kan påvirke. Så lenge vi kan påvirke størrelsen, så er det en variabel. Så vi kan påvirke den variabelen der. Så vi kaller den for W da. For work hours eller noe sånt. 1 og W 2. Antall regulære timer brukt i hvert halvår da, for halvår 1 og halvår 2. Det dere så nå er nettopp hvordan man faktisk modellerer da, hvis ikke jeg har hatt fasiten i hauet, så går man litt fram og tilbake inntil man har fått den målfunksjonen man ønsker. Så går man over til føringene, så går man fram og tilbake der inntil man har klart å definere alle føringene. Og hvis man da mangler et eller annet, så har vi nødt til å legge til, eller eventuelt definere nye variabler for å forfine modellen enda mer. Tar jeg pause nå, så fortsetter vi neste time.